Okay, give it a roll. Okay, I took that wrong. Yeah, last little fish. Oh, there it was. So I got a couple here. Yeah, I've got enough. You had enough. Det var hov här, vad vet du. Jag ska filma lite med vad som nu gör han står på play nu. När står snudd den fort. Ja, filma den med. Jag vet du aldrig var något genert på ta man hallo. Ja, sant. Sen har du litt mer rekkjøp og fikk halvloft oppi. Litt mer enn halvfjorden, ja. Har du mer? Hiv ut i dag. Han har halvloft, ja. Blei skutt. 1, 2 og 3. Jeg jobber en mann. Ja, ok. Å, takk, jeg har høstet. Fy faen. Det er hele elva like, ja nå.